De snakker om kynsligan samløyga. La meg fortelle deg til at det er bare tro ting som avgjør kynsligan samløyga. La meg fortelle deg hva det er. Jeg er ikke vysend av meg, jeg trykker ikke på vysend. Ikke dagsens vysend. Så han ikke skiljer henne. Hun lengst siden ferdig av spåren. Men jeg har fullt alit av sunt fornuft, og til ikke ta ting til ikke kan huksa det fram til og suttja, bare vi bruka og lyta av sunna, til en egen sunn fornuft. Og dette vet jeg, nå forteller jeg dere faktum. Kynsligur samløyge er likamligur, til at han kynslige akten er likamlig. Og her er den kynslige akten prokreasjon. Ta i tvær skapningar perast, så er det fyrir at framløya avkom, ikke for å smyrje utstødet. Det er hva det er. Det er hva det er. Det satanist. Satanist. Og demonist. Det er trutjer variabler som man kan hitje at tar man tåser om kynsligan samløyga. Det er kynskøgn, kromosom og hormoner. Og i 2016 var det nekrer laknar og vitenskapsmenn fra Johns Hopkins hospitalen og universiteten i USA. Johns Hopkins. Du kan google på det her. Ta gjørt og en drikva kanning i møgnen tog 3 år. Her som tar kannav og sodomittar, som sier seg være samkynt, det er det slett ikke. Om dette kunne avvisast likamlige, om det var noe likamlig fravik, tar kannav og bøten, halvvaksen og trøllvaksen. Nystøven var tann at til tarra egn og skam og til pøynene som tvøyhald om at her, at det finnes ikke likamligt tekjen om at her iverhøver. Nystøven var at det finnes øynans og i høtten. Ja. Så at hever du mannlig kynskøgn, så hever du mannlig kromosomer, og så hever du øysene mannlige hormoner. Det hever du. Og hvordan du kan føle det, ja, det er en avløying av, så er det ikke en øren tingene, ytre tingene, og i det er det her avvarskanene blivner nek sterkere til. Nå er det, du vil så bombardere av vi avvarskan som ferdig til å halde til at hatt er normalt. Og til sjåan de oppfordrer ungdom til å hukse om det og hitje på det og kanskje prøve det av. Og så løs bløyva til at det her, så har de framløyt sodomittar. Ta har man framløyt sodomittid, ta har de framløyt sodomittar. Og i det var bøtnene snifundiane riven fra sinne mamma. Mamma slipper ikke være heima, hun vil spotta hvis hun er heima, så er hun doven. Er det bare heima? Til røttene i samfunnet. Nei, en mamma øyre være heima og passa sinne bøten. Jeg prøver så god for at jeg vokser opp og er en pedagogan til å gå iver. Det er det eneste rette. En mamma er skapt til at være mamma. Det er henne første oppgave og i livet. Og ta en blivet mamma, ta er det til at jeg være hjemme og passa
røyre. Akkurat som bøvan og røyren, bøvan og stedjen går rundt så speltjen og pikkar og heldet det vekk. Og kjem du nær, så er han i hva til stedje og hva til bøva. Ungene får sprellande til bøvna, og stedjen han kjem og pikkar det. Så løs nå er det at i ordan. Det er skapt hver til sitt endamål. Så tar jeg født i 1971, vokste opp i Ritovik, og sinter utanfor bygdene og en øke som heter Kroagil. Vi tar det største gjer, nast største gjer i Ritovik. Allmekt og gjer, fullt å si, vi åtte å ta øsne kraker og ravnar og donner og gas og alt muligt. Og jeg vokste opp nere i bønnen. Jack og Shade boa her. Ja. Fullstendig avspiltur. Så får man inn, man kom hjem i skolen, så får man lykke inn at be mamma om en bolla, eller surupli lokker. Så får de rennande jeg spyrja til noen dronje. Og han sa, hvert hus jeg kom inn i Ritovik, så tok en mamma i møte meg, midt om dagen. Alla mamma var heima. Bøttene kom heim til å være et heim til å komme heim til, ikke en tommer betongkasse. Jeg var ikke der. Til åndene passer på bøttene i det. Åndene passer på deg. Så var det utsett for ødelen lorste. Ødelen av telefon, ødelen av sjøen var heldigvis til å avverska av ødelen satanisk porno fra ungen aldri av. Det var det. Og det var fullstendig dolka og spilt. Det var det. Porno er satanist. 100%. Trøllbinder et menneske og spittle det. Ja. Nå jeg forteller der til at kinslige samløyde er likamlige. Så er det en 100% medvur. En medvur, han hever mannlig kinskøgn, han hever mannlig kromosom, XY-kromosom, og han hever mannlige hormoner. Han er en 100% medvur. Om han så 100% føler seg som kona, så er og verer han 100% medvur. Du kan skjere undan honom, du kan gjøre et hål her. Du kan operere et medvurliv i noen. Han fungerer ikke likevel. Det eneste du gjør til at du legger mannen. Du kan ikke brøyde kromosomene. Du kan ikke brøyde kromosomene. Så hadde kok, bort, tjaddegon, fullstendig devilrent, at han satanisk liggen, ut av munnen av Obama. Obama er en devil. En devil. Jeg sier det atter Obama, Barack Obama, er en satanisk devil, tversturjøkken. Ur tungen i utjøkken enda tarmen, er han en satanisk devil. Det er godt han er. Det skal lykke holdt så ødelen tykken som er på prøysen. Ja. Det stender i Salme 11, vers 3. Om grunnvøtlener veri øyder, hvet kan hin rattvise gjera? Om grunnvøtlener og i samfunnet veri øyder, hvet kan så hin rattvise gjera? Sørst du søyan reformasjonene så har vi byggt Vesterholm. Vesterholmen har blauma søyan reformasjonene. Ja.
Og tann frihøyden og tann framåtrattande kraften som kom og røste seg i falskjelen, hon kom årsake av frihøydene vi fikk og ta vid rundt undan katolicismene, undan pavadømmene, undan antikristi og i Vatikanen. Samviskan og salen og menneskene ble fri til at være til at skapa seg et liv, til at færre ut vinnene, og om så med tog kom også prenttøknen, og det gjør de en utbrøyslo av først og fremst Guds åre. Første bøk ble prenta, hver Bibelen kan se der. Ja. Og i 1453, eller 1455. Og når jeg sier det til at det er ikke til som øyter samkjenter, jeg vil øver ikke. Det finnes menn og kvinner å gjøre, og det finnes tøyverre folk som er ørskimleie. Ørskimleie, det skal det være ørskimler, og til å være forvirret. Det er bare forvirret. Det er bare forvirret. Og han som forvirrer, vet du hva er det rujtje som Satan over røsta gjør? Det var Babylon. Det var Satans verk. Og vet du hva Babylon merker? Forvirringer. Og det sørste rujtje som kommer å røysa seg atter, og Jesu atterkommet, det er Babylon. Det er dette heimsstøyre som Obama arbeider for. New World Order. Og det kallar Bibelen også Babylon. Tog at det er godlest, det var ikke god og bedre. Det var det som det gjør det, tog det bygd, det var i opprørstry med det gode at det ville bygge Babeltårnet. Men Guds ord sier at god er ikke høvundur ørskimlanar, men han er høvundur friar. Det er Satan som er høvundur ørskimlanar. Og ørskimlan kommer fra tog at man ikke tro sannløykanen. Jesus sier i Johannes 8, 32, og de skulle lære å kjenne sannløykan, og sannløyken skal gjøre tikkun frujar. Ja. Ta du kjenner og trust sannløykanen, nå tåser vi om at her, sodomi, Sodom og synd, som til trusta det og daglig at mever skal kunne fære ved mannen, og det skal være normalt, det er det ikke, det er det ångan tog. Aldrin. Og et eller kona for vi kona. Og til sier til kattla det, til det har funnet nytt år, at året var ikke tiltøyva lytel. Samkyndur var ikke tiltøyva lytel. Det er ikke eldre enn 20 år også året. Akkurat som tålsem er cirka 20 år, 15 år. At det er satanisk år. Samkyndur og tålsem er satanisk år. Vittløyande lignar år. Nå har det slett til. Har det slett til. Det som er, det er hva tanker undan der. Så kan jeg si at det er hva for kromosom du hever, og så kan jeg si at det er hva for hormoner du hever. Ja. Og så er det til at somme mennesker kunne være, ankre menn kunne være mer kventlasligere enn ærer, men tar er menn. Særlig det som er avgjørende, og det som avdugar alt, til hva tanker undan der, til det som sast og adar tøy til først under brusene. Og er du vannskaptur? Hvordan er du vannskapt? Og hans nær økjen her? Er aktiviteter kanskje øyn ut av million? Ja, han kan så operera seg, så at han fer annan veien. Men er det så du bytter vannskapter? Nå tar det knokk forvirra her.
Og det som skulle komma til at minna de av til at Bibelen sier til at de fører fra til naturliga til unaturliga. Det er det som Bibelen sier i Romerbrevet 8. Jeg skal lese det for det etter. Eller brøtto, ja. Rom 8:26. Av hese grund gav god tør opp at ringon liston. Tu jeg skjolt tørra kvinnor brøtto. Ta naturliga brudje. Iver og hatta som i møte naturo. Ter brøtto ta naturliga brudje. Sars du te ta i tan kinsliga akten byrjar. Her, så sier du, ja, men hentan jentan her, hon var alltid sin til såtnar, og hon vaks upp, og hon ble bare mer såtnar, og nå lever hun ut i. Nei, ta i hon fekser en æra kvinno, og byrja jeg svunnast, ta brøtt i hon den naturliga brudje, ivrig hatta som i møte natturo. Og til at hon vaks upp sålesnar, til tog at hon var oppvaksen og en forkvekkla av en heime, ikke anna. Eller ikke hva det sier. Eller ikke hva sosialrådgiver og badnavernd og ditten og datten spør opp ur seg. Det er full og satans lign. Hånden av hjertet. Full og satans lign. Bibelen sier at de brøtte det. Og Bibelen sier bønt at han har hatt det her. Første kapittel 2 i Romerbrevet. Tui erst tu umbærligur og mevur. Du ert umbærligur. Du kanst ikke umbæra det. Det er god til å vust seg sjálvan i skaparaversen. Du kanst ikke si at du ikke visste og at du hei omgang chans å finne det av du. Du hørte alt vittna av fyrir der og du fikk denne bibel og på påskassan. Og det var folk som prætika fyrir der og rønda at anmenna det. Og så hørte du hjertet og først bare ut og så du mittest avlevna, eller til at du først ut i til at halda vitt du. Til en satanisk vittløying. Det hva det er. Og den vittløyingen, hun vekser øyelig til det. Og man krever at det være vetjen og vaska seg daglig ved Guds åre. Ja. Daglig, ja. Det stender her i Gjerningen av Apostlene 26 og 18. Etter Paulus er kall. At oppleta eiutorra og at venda tøymen fra myrskere til ljus og fra valde satans et gode. Et tør måtto, når et tør mea møtteka firegjeving av synden, og arve mellom tørra som halgeier, vi trygg som av med. Altså heter det Jesus som taler til Paulus. Oppleta eiutørra, og venda tøymen fra myrskere til ljus, fra valde satans, tidra vi ut under vald satans. Og tar svika profeta atlaner som spittla til konter og kringvarpi og fjallmilaner. Og det lærere av skolen. Til det blir alt indoktrinera, det blir alt fullt, proppfullt vi liggen. Av øtlens ned, som ganger fyrir seg det. Erst du ungur, erst du kanskje 20 år, færre tåsa vi ammuduna. Færre tåsa vi et så gammalt menneske som du finner. Og spyr deg om det her. Spyr deg om gongtuna. Spyr deg om hvordan det var i trusjonen, halvtrusjonen, fjørtenen. Hvordan var det ta? Og minst til hva jeg sier. Men hever du en ammo som en godleis javnavarkona, eller framsøknarkona, eller et eller annet tøylukt, tjauelskona, så kan du godt spudja allan fjernaskap opp ur seg. De godleise stoddare har alltid funnest, tyverre. Men som halt var det såleis at
Fyrir en halvar i altsøen, så var det faktisk en negv, røynare og klarare i høttun enn hva det i det. Nå så det bare kommer å si bort opp i ansikten av dere at tykker sodomi en satansligg. Nå sodomi ikke ligg, men tykker samkynne en ligg. Tykker samkynne sodomi. Og det en synd. Tog jeg Guds ord sier det at de brøtte det. Og det stender point at han nå at og så må løs øsne mennene færande fra. Hvis du færs fra, så stender du vitte til her du til testen du stender vi. Hette to, feisa det. Du skapte som er så feisa det. Du skapte til å få denne kone og gifta det. Og jeg bøten og ikke annet. Eller være frahaldande. Du stender framfor et her, først du fra du, ja, men så bakkar du. Så først du en annan vei. Du først borste fra sannløkene. Du først borste fra hvor du erst. Du først borste fra hvor du erst, ja, men du har mannlig kinskøk, du har mannlig kromosomer, du har mannlige hormoner. Du har det med avord. Og ta et for menn færre sammen, så det ikke kinsløyf. Det ikke kinsløyf. Det satanist sodomi. Det skal jeg bare halse det kunne si i morgen. Gjør så vel. Så det kunne gjøre så vel å vende om. Amen.